Vær så god, dere. Velkommen til gass. Monica, hvor viktig er denne oppvärmningen på forhånd? Du, den er veldig viktig. Da kommer vi i gang, og Karina, hun kan minne oss litt på pusteteknikker og at vi synger på rett måte. Og liksom, det er fast, sånn skal det starte. Det er litt bøy og tøy og litt sånn rare stemmeøvelser da. Ja. Ja, hvis folk kommer inn rett under oppvarmingen her, så begynner de å lure. Ja, da hadde de nok begynt å lure. Karina, neste søndag så har dere julekonsert, dere i Kor Emor i Kopervik kirke, klokka 7. Hvor spent er dere nå? Du, vi er kjempespente. Gleder oss veldig, fordi vi har så mange fine solister i koret. Så det blir en sånn kombinasjon av solister og duetter, og kor sammen med solister, og kor alene. Så nå skal vi vise oss frem. Vi skal gjøre det helt alene, ikke jobbe med noen andre, så det er knallspennende. Hvem av damene bak her må for all del ikke bli syke neste søndag? Der er faktisk en del. Der er det 4, 5, 6 solister. Jeg tror ingen må jo bli syke da. Nei, det må du ikke. Gleder dere dere, folkens? Ja! Alt går litt langsommere her på jorden. Når hele himmelen faller ned. Under julekonserten neste søndag, hva er din favoritt på repertoaret? Det må bli Anne-Grete Preuss sin Når himmelen faller ned. Hva sier du? Jeg må hive den på Sofia. Jeg er helt enig med henne. Det er den fineste, synes jeg. Lite originalt er du da. Hei, jeg elsker White Christmas. Den synes jeg er fin. Og du? Og fin alle deg, men Himmel på jord synes jeg er kjempefin. Da er det jul. Da er det jul. Himmel på jord, når det så stor, jeg ikke Dere tre jentene er blant de ferskeste i koret. Har du vært med på julekonsert før? Nei. Spennende blir det. Ja, det blir kjempespennende. Jeg er nervøs. Hvordan er det med nervene dine? Jo, de kommer vel dalene etter hvert, tenker jeg. Kommer julefreden og julestemningen nå, dalene, tror du, neste søndag? Julestemningen har jeg hatt i september, så det går fint. Den er på plass. Men i floren av julekonserter, hvorfor skal folk komme og se på akkurat dere? Det er jo fordi at min hele haug med flott damer som er kjempeflinke å synge. Det blir veldig, veldig bra. Masse fin julesanger. Nesten gratis. Nesten gratis. Avslutningsvis, Karina, tar dere en liten utfordring? Ja, vi tar alltid utfordringer med. Jeg kom plutselig på her nå. Hvis vi synger ett og ett ord hver og en av kormedlemmene, jeg er så glad hver julekveld, for eksempel. Forstår du altså at du går rundt og så peker på dem? Og så... Stafettsynging. Stafettsynging, det er det ordet. Stafettsynging, ja. Er dere med på stafettsynging? Ja, okay. Vi prøver det. Ja, begynn her da. Har vi en tone? Skal vi begynne der? Ja. Jeg er så glad hver julekveld, for da blir Jesus født. Da lyste stjernen som